Velkommen til årets aller siste Berkse TV program i forkant av kampen mot Treff. Der kommer Morten Hårsaker inn i bildet. God dag, Morten. God dag, god dag. Da er det årets siste kamp. Hoho! Ja. Det er fjerde divisjon her, Stor. Hvor tenker du om det fort? Ja, det er selvfølgelig litt kjipt. Skulle gjerne holdt oss i tredje, men nå ble det sånn. Ja. Og Treff på lørdag skal bli en fest, kanskje? Hoho! Jeg håper det da. Kanskje noe av det samme som vi gjorde oppe i Molde. Det hadde vært veldig gøy. Årsbest av oss, vil jeg si. Jeg håper på noe lignende. Ja, og da kommer spørsmålet om resultattips. Ja, hva var det du ble for noe? Det ble vel 5-2? Eller 4-1. 4-1, 5-2, ja. Det var kjatt. Ja. Den eneste... Nei, men vi sier 3-2. Vi sier 3-2. Ja, ok. Mm. Ja, det er noe flott det. Ja. Mens jeg prater litt med våre veldig stabile kameramann, kan ikke du gå og finne noe Sander Ulfstein til meg? På mandag så vant selvfølgelig G19 hele KM-greia med 14-1 seier. Det var jo et av de mest sinnssyke oppvisningene jeg har sett i mitt liv. Og ja, jeg kan da først få inn en som ikke spilte, det er han godeste Craig. Craig, please come here. Just one minute. Da kjører man Craig Rogers inn i bildet, han er engelsk. Han skal spille i helgas kamp. Yes. If you look at the we are in a pole position, so you're looking forward to this Saturday's game? Absolutely, yeah. Home games are always good. It's good to play in front of the fans, normally a good noise, and we've been good at home since I've been here, so definitely enjoy the home games. So, we did go down this last week, but still looking to go out with a big cheer on Saturday. Absolutely, it's important that we finish as high as possible in the league. Obviously for ourselves this season for the finish and then building into next year to give ourselves the confidence to move on and wherever we are next year to start well again. Mm. Any thoughts for next year? Plans? I'll be here. I'll be here in January with the snow, so looking okay. Forward to that one. Looking forward to that. Good luck on Saturday. Perfect, thank you yes. Very much. Ja, da står vi fortsatt i bildet her, og da kan Frank Sverre komme inn i bildet. Alt med noe sånn der Ulfstein etter hvert. De er veldig leiksomme, disse ungdommene, ikke sant, Frank? Jo. Ja. Ja, da du råder litt etter mandaget. Ja. Men du må komme lenger inn i kamera, vet du. Sånn, ja. Ja. Det er flott. Kameramannen flytter ikke på seg. Nei. Ja. Det var kjekt det. Ja, det var kjekt. Det var veldig artig hele bånd. Kjekke dager. Mange positive tilbakemeldinger, så ja. Hva er det å si om fremtiden? Nei, det viser vel at vi har... Det er ikke så mørkt som mange utenom... utenfor om man mener det, kanskje. Så ja. Så vi satser på at det fortsetter. Sander, kom inn. Vi blir med noen Frank. Ja, kjapt ord om 7 mål mot Rollon. Nei, det var noe fint det. Ja. Fint å vinne KM. 14-1, det er ikke helt normalt. Nei, det er ikke det. Det er, mange minutter mellom hvert mål. Men vi måtte nå gjøre det, så visste nå det. Hva instruksjoner ga du han for å score 7 mål? Jeg sa faktisk før kampen at jeg forventet 5 mål. Vet ikke det jeg sa. Jeg tror det var 5 mål, jeg sa. Okay. Så det ble noe 2 mer da. Så. Ja. Gi oss en fart på lærere mot Treff. Ja, skal prøve på det. Flott. Hoppe han treffer om. Ja, da kan dere gå og trene. Det er flott. Da er Tony, bare Tony Sandanger. Kjapt inn i bildet her. Da venter jeg på nå Tony som kommer og gir årets siste før hans omtale på kamp. Og han heter bedagelig tempo inne i bildet, der kjører man akkurat nå, så står du der, det er flott. Ja, da er det treff på lørdag, og vi søker en like god kamp som det vi gjorde borte. Det er klart vi gjør det. Det blir kanskje litt tøft å kopiere det, men vi skal nå prøve i hvert fall å gi folk en god avslutning her. Etter en litt trasig periode. Ja da, vi har hatt en del store utfordringer etter sommeren, og det må vi bare innsjå nå at vi har kanskje ikke det som trengs for å
for å bli helt, helt der oppe I toppen, det store utfordringer, men jeg tross alt egentlig så jeg ganske fornøyd sånn sett med gutta, I hvert fall de yngste. Vi har juniorlag nå som tar KM-titel, og vi har hatt de 8-10 junior- og guttespillere også I Åsdalen nå etter sommeren, og det, som vi sa I garderoben nå I starten av veka, at jeg meget stolt av de som har stått fram nå, og det, de har gjort en veldig bra innsats, så de fortjener kredit, det gjør de. Og tankene og planleggingen for neste år legger oss allerede nå? Ja, altså det vi I gang med for en stund siden, ja da, så jeg har masse ting på gang, eller altså på gang til neste år, og det mye spennende som kan skje nå I løpet av kanskje noen veker, så vi forventer å se. Samtidig også så det veldig ok for meg å vite at alle disse som her nå også blir med videre, og det, da stiller vi en ganske sterkt altså, I forhold til neste år. Utenom Svein Hjort, som spiller sin siste kamp? Ja, han spiller sin siste, ja, det nå mot treff, så det har sin siste kamp, og det selvsagt litt synd det da, Svein har gjort en veldig god sesong for oss og blir savnet, uten tvil, ja. Men vi unge, lovende, stormende spillere som kommer opp, så det bekymrer oss. Lærer dere også jentedagen og det mye som skjer, så det bare å dukke opp? Ja. Ja, jeg håper virkelig at det kommer mye folk lærer. Spesielt jente? Ja, spesielt jente. Det et av tiltakene som blir ekstremt fokus på til neste år. Vi skal lykkes med å få flere jentespillere opp inn I Bergsjø. Det vi nødde å få til. Så det stort fokus, og jeg ønsker absolutt alle som kan gå. Det kan du si til kamera, mannen som mister. Ja, altså han som nei, kom og møte opp, og støtt alle jentene som kommer. Det var siste ord. Ha det.